I dette tipset skal du få se hvordan du slår på ukenummer I den nye versjonen av Outlook-kalenderen. Du skal også få se hvordan du aktiverer ukenummer på mobilutgaven av Outlook. Så ikke gå glipp av denne, følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du aktiverer ukenummer I den nye versjonen av Outlook. Mange av oss helt avhengig av å jobbe med ukenummer når vi planlegger møter, aktiviteter og tiden I kalenderen vår. Så uten ukenummer så blir det helt kaos I hverdagen. Men det heldigvis enkelt å få på plass. Det tar bare 5 klikk. Du skal få se hvordan du aktiverer det på maskinen din og på mobilen din, slik at du får visning av ukenummer på begge enhetene dine. Som alltid det enkelt å få til selv. Bare se her. Du kan begynne med å starte opp Outlook slik som dette. Dersom du synes at Outlook ser litt rar ut I forhold til den du har, det fordi jeg den nye versjonen av Outlook. Ønsker du å prøve den du også, det bare å huke av for denne innstillingen, nye Outlook. Da kan du prøve den nye versjonen av Outlook og kjapt gå tilbake igjen dersom du angrer deg. Men før vi setter I gang med å lokke frem ukenummeret, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Som du ser her I Outlook mangler du visningen av ukenummer I skrivebordsversjonen av Outlook, der nummerne burde blitt vist her sammen med datovisningen. Du mangler også visningen I mobilutgaven av Outlook, men det skal vi fikse nå. Det tar bare 5 klikk så du I mål. Bare se her. Start med å klikke på tannhjulet her oppe til høyre på menyen I Outlook. Deretter klikker du her på kalenderen slik som dette. Velg visning her øverst på menyen. Nå det bare å hake ut vis ukenummeret så du nesten klar. Alt du trenger å gjøre nå å klikke her på lagre så har du aktivert ukenummeret. Enkelt, ikke sant? Så la oss se på resultatet. Ja, nå du fått inn ukenummeret I kalenderen. De vises her I parentes ved siden av datoutvalget. Da gjenstår bare for deg å velge riktig uke. På mobilen følger du nesten samme prosedyre som på maskinen din. Velg innstillinger på mobilutgaven av Outlook. Deretter huker du av vis ukenummeret slik som dette. Så du klar. Legg merke til at ukenummer på mobilen vises her på venstre side I Outlook. Nå det bare å plukke ut riktig uke når du skal planlegge I kalenderen din. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for I dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses I en annen video.